For det kanskje noen av dere som vet det fra før, og det jo at jeg jo en av de heldige som da har blitt adoptert. Jeg har da klart å komme fra Trøndelag, nei, fra Iran, og havne i Trøndelag. Det hadde vært litt kjedelig hvis det var omvendt, ja. Nei, hun ble jo adoptert fra Trøndelag til Iran, hun, så det... Veldig vanlig. Men altså, det har faktisk ikke bare vært negative ting med det. Altså, jeg hadde jo barten fra før, så det var jo helt ypperlig.